Kom her. Takk, takk, takk. Da, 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 da. Kom igjen. Kom igjen, den skal ligge her. Oi, Teddy da. Kom igjen. Her, kom igjen, her. Flink gutt, Teddy. Takk, takk. Her. Kom her. Kom her. Kom her. Teddy. Teddy. Flink gutt. Kom da, skal vi finne siste. Flink gutt, Teddy. Jeg er så flink. Jeg er så flink. Ja, kom her. Det ble tre fugler, det. Der var du flink. Jeg fikk akkurat en melding på mobilen, så jeg sto med den I hånden, og så fikk Teddy stand ute venstre I kanten av et togsfelt her. Pass, pass. Så hører jeg noe klokking og ser orranen hoppe på bakken. Mister den bak noen trær, men ser hvor jeg forventer at den skal komme ut, og der går den ned, og så løper Teddy frem, og jagger, så kommer det ikke to stykker rett mot meg. Det ligger en, jeg tror det en høne som ligger her et sted. Teddy, kom! Det ble dessverre litt klosshold på de to siste her. Dette vel kanskje den siste? Flink gutt. Hæ? Oi! Flink gutt, Teddy! Fy faen, den hadde jeg aldri funnet uten Teddy. Takk, takk! Takk, takk, takk! Du, kom her. Kom. Flink gutt, Teddy. Flink gutt. Jeg hadde aldri funnet uten Teddy. Den har løpt på bakken. Den har løpt bort dit og gjemt seg mens jeg holdt på med de to andre. Du helt rå, Teddy. Ja! Det var rått. Det var et kull. Jeg så først orranen hoppe på bakken og lett ta av utover hogsfeltet. Og så forsvinner den bak noen grantrær, men jeg følger gjennom det hvor jeg vet at den burde være, og så kommer den frem og går ned. Rekker å lade om, og da har Teddy gått av standen og støkket opp to høner. Eller da var det et kull som lettet, og så kom det to høner. Rett mot meg. Jeg gikk jo først og tok den ene hønen, så den andre hanen. Og jeg visste jo hvor den siste hønen hadde gått ned, men den var ikke å finne.
hadde jeg ikke, altså, så dro Teddy ja, 20-30 meter ut fra stedet hvor den lå. Eller landet. Og der hadde han stand inn mot den, dette treet. Jeg ser inn, ser ingenting. Han går rundt treet, bråstopper og da ser stand inn mot treet. Jeg ser ingenting. Og så stuper han jo da ned inn under treet og klarer å finne den. Inngir en slags, altså et lite hull da. Jeg hadde aldri funnet en orren uten Teddy. Uff, det var moro. Ja, flink gutte Teddy.